Det ikke det? Selger dere nå, liksom? General Store, ja. Ja, for her har de... ja, ok, litt forskjellige bær og sånt nå, men det ikke det jeg tenkte på. Det deg jeg skal snakke med for å... Special Product in Stock, ja. Max Revive, ja. 4000? Holy shit! Max Revive set... nei. Det er... det er veldig dyrt. Det er sikkert bra item da, men er det... Ble det tilgjengelig her nå da, eller? Ja, hvor faen er de steinene da? Ok, jeg vet ikke hvor disse steinene, jeg trodde det var de som var de der guild-folka, ja, men... Kanskje det er feil sted jeg gikk til. Jeg vet hva fader jeg. Uansett, vi skal ut på reise. Jeg trenger ikke å bruke de der akkurat nå. Vi stikker ut. Til et nytt sted. Very nice, da har vi unlocket et nytt sted. Jeg må bare se litt på hvordan det ser ut. Veldig mye vann her, da har vi ikke noe vann Pokémon til å... Det håper jeg vi får etter hvert, sånn at vi kan faktisk... bruke surf da, rett og slett. Regner med vi får det etter hvert. Vi har en Pokémon som kan løpe, vi har en Pokémon som kan sniffe ting, vi burde ha en Pokémon som kan fly og surfe. Nå måtte jeg fylle opp glasset mitt med noe å drikke her, for nå skravler jeg mye igjen. Veldig fint sted. It's so beautiful. Cobalt Coastlands. Ah, the Cobalt Coastlands. Nå tenkte jeg litt på den der... Når han sa det der nå. Jeg husker ikke hvilken Pokémon... Nei, hvilken film det var. Det er en Disney-klassiker. Som jeg har jo hver eneste Disney-klassiker fra 1 til 51 eller sånt nå, tror jeg. På DVD. Og så begynte jeg å se på de for ganske mange måneder tilbake. Og da var det en av de jeg så. The Three Caballeros eller et eller annet sånt. Altså, de første 10 filmene er jo bare musikaler og sånne korte filmer som har litt musikk i seg og sånt nå. Og da var det den, akkurat den, det var bare det jeg tenkte for å si nå, mens jeg tenkte på det her da, at i starten av den så er det liksom der om Mexico eller et eller annet sånt nå. Og så er det en sånn fyr som snakker mens du liksom ser fine sånne bilder og tegninger av den byen da. Som heter, det er sikkert en ekte by også. Så den ene fuglen bare Bahia the precious, som bare fortsetter å snakke. Men liksom båten har liksom bare Bahia. Det var altså det jeg tenkte på da. Cobalt Coastlands. Jeg vet ikke, det var veldig random. Men uansett, a simply lovely corner of Hisui, sea and sky as far as the eye can see. What kinds of Pokemon awaits us here, I wonder? Water types or flying types, perhaps? Oh, I simply can't wait to study them all. Yes, now I'm sure you're just excited as I am to research this area of Pokemon, but let's not forget that you mission to accomplish. So, any questions before you get started? About Firespeed Island. Firespeed Island, yeah. Er det et annet sted, liksom? Indeed, Firespeed Island is an offshore volcano. You'll need to cross the sea to reach it. Ja, hvordan er det å gjøre det? I advise to speak to a fellow called Iskan. He's on the Diamond Clan's Wardens. Surely help you find your way. Ok. Ja, for det er det som er greia. Jeg må ha en Pokémon som kan surf. Det er det jeg må få skaffet etter hvert. Speak with Irida. Hennes fløyte høres litt annerledes ut. Det var kanskje bare det er bare en sang vi spiller nå. Det var ikke kaller opp sangen opp, det er på å si. Parladam, parladam, parladam. I do love the flute. It feels as if its tones carry to the very ends of space. But I am here, and so are you. So now I'm going to focus on everything I have on battling you. Okay. Okay. Very good. You have seen the vast space beyond the rift. Here I come. Hva sa du det? Here I come-greiene? Det var veldig... Jeg hadde en sånn episode i... Når jeg spilte Pokémon Brilliant Diamond, at... Og så er det en random Eevee her også, da. Er det din, eller?
Så jeg må to Pokémon samtidig nå, eller? Hva faen? Det er en wild Pokémon. Au. Eevee tror jeg en random Pokémon, ass. Faen, jævla random. Jeg trenger flere Eevees da, for det er flere Eevee Evolution som ikke jeg har, men det var jævlig rart at han plutselig poppet inn da. What the fuck? Bruker det og så prøver en Great Ball eller noe sånt nå. What the fuck? Ja, det er ikke Henders det her, tror jeg. Altså, jeg er ikke sikker, altså. Kanskje jeg prøver å fange Henders Pokémon nå, jeg vet. Windows... Ja, men for å... Kunne du kaste to Pokémon, da? What the fuck? Jeg trodde det her var en Wild Pokémon, ja, men... Vet du hva? Jeg vet da, fader jeg. Jeg vet ikke helt hva som skjedde der. Kanskje hun hadde to Pokémon nå, men det var bare... Det var litt feikt at hun kunne kaste to Pokémon da, i så fall. Ja, ja, vi vant. Now I feel better. The world is vast, and I am small within it. Thank you. Allow me to heal your Pokémon. Det er for nice at jeg healer Pokémon min, så jeg slipper å løpe bort til teltet bare for å ta en kjapp lur og... Hele Pokémon mine der. Alright, with you, I think with you, I can be frank. I can't afford to look weak in front of the Diamond Clan's leader or your commander. But in truth, I sometimes wonder how I've ended up with the burdens I bear. You see, we have a warden in the coastlands, a lovely woman named Paulina. But she tends to, tends no lord or lady, and she will not raise a successor to fill the late lord's empty seat either. Some people have started to question her worthiness to be a warden at all. But Lina, that is to say Paulina, she's very dear to me, no matter what anyone might say. We were both in the running to become leader of the Pearl Clan. We strove to surpass one another. But she taught me a great deal too. Having said all this, I have a favor to ask of you. Please help her raise the Pokemon she looks after into a true heir to his father, the late lord. Okay. With the help of your strength, I think our late lord's heir would grow into a worthy successor. And if he succeeds, it should silence Lina's naysayers. I don't know of anyone I'd trust more to help with this than the person who helped the Pearl Clan by quelling Cleaver's frenzy. You'll be able to find Lina up on the headland. Head down this hill and turn left. You should find a slope leading up onto the ridge. All right. Time to explore! Som sagt, vi trenger surf etter hvert, men det... Oh, det er kanskje den Pokémon som han snakket om. Jeg lurer på om det er den. Den der Purloin, eller hva han heter for noe. Den har i hvert fall en sånn... springy fuckings... hale. Glammeow var det, men Purloin, hvem var den Pokémon jeg tenkte på? Da er det utviklingen kanskje det, eller? Det er fullt mulig. Alright. Fanger vi en Glammeow. Jeg tror nok det er en Pokémon han snakker om. Han inne i landsbyen. Alright, som sagt, nytt sted å utforske. Veldig nice. I tilfelle jeg må ha to Glammeower, så fanger jeg en til. For det, når vi skal liksom vise en trener eller en innbygger disse Pokémonene, så må du gi den fra deg. Da vil jeg gjerne ha en ekstra. Vi må utvikle den her også til... utviklingen som er kanskje Purloin, da. Det må vi definitivt gjøre. Da har vi tre stykker. Er det en Pokémon det som er der nede, eller er det et item? Nei, det er en Pokémon, ja. Den ruller, og det er Sveel! Veldig kult at vi har åpnet et nytt sted. Jeg ser en Sveel her nede, den skal jeg fange. Det er fordi... Jeg liker at den faktisk ruller rundt, da.
Det var så vidt den traffen. Very nice. Vi har en svil. Shit. Det var tydeligvis ryggen. Det er greit, det. Er det en sånn greie vi tenkte å finne? Ja, pop-pod, ja. Jeg tenkte et par av de. Vet ikke om det var tre stykker jeg trengte av de, eller... Ja. Vi får se om vi klarer å finne de. Vi har en, i hvert fall. Faen. Faen. Der. Scorpion, Pokémon nå. Og så er det en Pokémon i her. Hva er det for noe? Er det en Geodude? Det var en Graveler. Jeg tror ikke vi skal slåss mot den akkurat nå. Eller stakk. Ikke med en... ikke med Mr. Mime, i hvert fall. Han plutselig begynner å regne nå. Hva skal vi se om vi... Å, det er en sånn utvikling nå. Drapion. Så vi klarer å fange en av disse, da. Jeg husker ikke hva han heter. Ja da, nice. Svakheten til denne er det Psychic, eller er det Ground? Jeg lurer kanskje på om det er Ground. Tror jeg kanskje vi skal bytte til... Jeg vet ikke hvilket level, det er kanskje veldig høyt levelet også. Se hvilke moves for det. Du har et kraftig Ground move, du, ja. Ja. For det er Poison og Dark, tror jeg. Kan prøve, da. Au, fuck! Ja, det er... funker det. Men de er... han er raskere, vet du. All Sword Stands, ja. Såpass. Vi slåss mot den jævla... Det kommer en liten sånn drit inni her også, da. Jeg er litt opptatt med stor kamp her. Det one-shotter ikke, vet du. Nice. Da kan vi prøve å fange den. Igjen, ja. Fy fader. Ok, jeg tror vi skal safe nå og gå for en ultraball, ja. Ah, faen. Dammit. Så er det en liten fucking drit som drev for oss, da. Fader. Ja, ja. Hvorfor skulle den plutselig bli med her, da? Det er, ja, stemmer det. Den er jo Ghost, selvfølgelig. Faen, jeg tenker på det. Jeg tenkte bare ikke sende inn klovn, ja. Faen, er jo Psychic. Skal vi prøve å kaste en ultraball til, da? Eller kanskje heavyball er bedre, jeg vet ikke. Jeg trodde ultraball skulle være ganske greit, da. Der. Da fanger vi en Alpha Drapion. Veldig nice. Ok, du skal i hvert fall dæve, fordi du knerta min fuckings bjørg. Det var ikke greit. Men vi fanger en Alpha Drapion. Veldig nice. Jeg vet ikke om vi har noen items for å få tilbake bjørg her, jeg. Jeg tok vel ikke med noen revives. Kan jeg lage revives? Hvis jeg har items jeg trenger, så kan jeg det. Men det har jeg ikke. Trenger en Vivichoke. Ja, vi får se om vi finner det. Hvis ikke så er den høyt nok levelet at jeg trenger ikke å fokusere så veldig på å få utviklet Nei, den er ganske høyt nok levelet, så jeg trenger ikke å fokusere på å få levelet den så veldig mye mer opp nå. Fanger jeg bare et par sånne, så vi får fullført får litt mer Følført litt Pokédex-greier på den. Den er svak mot flyveangrep, vet du. Very nice. Kan ta beseire et par av de også. Hvis ikke vi klarer å fange de, så kan vi beseire de. Ja, du snudder deg selvfølgelig akkurat på det verste tidspunktet, da.
the worst fucking time. Og inni her det en Pokémon også, mest sannsynlig en Burmy. Må vi få se. Det var det, vet du. Burmy er ikke shiny. Jeg begynte å lure om den var shiny, men Burmy har veldig mange forskjellige fasonger, og det er tydeligvis bare en av de. Hvis den hadde vært shiny, så hadde det blinket med litt stjerner og sånt nå, men det gjorde det ikke der. Kan jeg bare se på området her, for det var litt sånn satchels og sånn som jeg tenkte å plukke opp her. Hvis jeg kommer meg til disse satchelene da. Vi kan jo starte med den, som borti der. Vi tar og starter med den. Der er noe ake. Jeg ventet liksom på litt på at den skulle ake seg bortover, og det gjorde den også. I stedet for å rulle rundt, liksom. Nå må vi slåss mot deg, tror jeg. Nei, du løper vekk, du. Slutt å rulle. Åja. Kunne ikke fange når den ble alert av alt, jeg på å si. Som sagt, jeg trenger flere sånne pop-greier. Det ser jeg ligger her, ja. Det var en gigantisk Walrein. Den er veldig kul. Men nå har vi ikke noe veldig bra Pokémon. Vi har en... Ja, skal vi prøve Jolteon da? Var det kult å fange den nå? Offrer alle Pokémon min i kamp her. Vi får prøve. Måtte veldig nærme for at den skulle gidde å... Ah, level 50, ja. Ja, fuck it. Thunderbolt! Hadde vi vært heldige, så hadde den blitt... Ah, det er ikke bra. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Og den har Bulldoze, selvfølgelig har den det. Hvorfor har den det? Jeg vet ikke. Fader, hvorfor hadde den det? Jeg tror vi stikker herfra, ja. Vi stikker herfra. Fuck det. Vi har ikke noen andre Pokémon som var så veldig bra akkurat i den situasjonen der. Så den dreiter vi. Burde nesten egentlig teleportet tilbake og så få... Og så få heal av Pokémon min, egentlig. Virker som at disse pop-greiene er ganske nærme vannet her. Det blir bra når vi kan få brukt surf her. Og Apom. Det er en Apom. Skal du slutte å se på meg? Der, ja. Snudde seg. Akkurat igjen, da. Det var veldig kleint. Very nice. Apom. Kult å se nye Pokémon. Da sover den gigantiske Floatzone der borte. Skal vi prøve å fange den? Vi har den, men da har vi i hvert fall... Får vi litt XP. Slemte for å fange Pokémon mens de ligger og sover egentlig. Bare ikke den busen der driver og fucker opp for meg nå da. Veldig nice. Ja, vi fikk ikke så mye ekstra XP for det, men ja, ja. Var det der oppe main quest det var? Nei, det er request, ja. Så var det en satchel der borte som jeg så. Den ser jeg ligger der borte. Jeg spurte deg bare inn her, jeg. I don't give a fuck. Hvis det er noen som vil slåss, så kan vi slåss. Se om det er noe mer... Kan jeg plukke opp de blomsten her? Det kan jeg ikke. Å, der var det gigantiske... Ok, ja. Ambipom, eller hva faen det heter. Den skal ikke vi slåss mot akkurat nå. Nå er halve teamet mitt borte her, så... Få levela... Eller få heala de først, hvertfall. Men hva er det du tenker på? What do you want? Å, er det det som er... Firelance da, eller? Construction Corps name Orochi. No, I haven't. Track him down.
Ok, så du stopper meg fra å gå videre da, eller er det på veien her liksom?